En liten gjennomgang på forskjellen på funksjonshemmet kontra funksjonsnedsettelse. En funksjonsnedsettelse er jo nettopp det det er, et menneske som har en nedsatt funksjon. Funksjonshemmet er det ingen menneske som i utgangspunktet er, med mindre samfunnet lager strukturelle hindringer som gjør oss funksjonshemmet, og det kan vi alle bli. Så tusen takk for at du er bevisst på riktig ordbruk.